Det jeg synes er veldig positivt med akademiet er at du får veldig kontakt med lærerne. De møter deg i døren og følger deg til klasserommet. Du føler at du blir sett og får god oppfølging. Målet mitt med å ta opp fag er å enten komme inn på politihøyskolen eller paramedisin. Og da trenger jeg å høyne snittet mitt. Jeg valgte akademiet fordi at det var nærme, og at du kunne gå på undervisning på både dag og kveld. Det gjør det mye lettere å følge opp all undervisning. Så det var veldig fleksibelt for meg i forhold til jobb og sånn, i en annen travel hver dag.